Ja, samferdselsminister Ketil Solvik-Olsen går av etter å ha blitt observert kjørende gjennom en bomring. Stemmer ikke det, reporter Sturlevik Pedersen? Ja, Solvik-Olsen måtte legge kortene på bordet i dag og innrømme at han kjørte gjennom en bomring på Nord-Jæren søndag kveld. I en pressemelding hevder Solvik-Olsen at «Jeg kjørte på en ny vei etter å ha vært på fest og var svært beruset. Det er ingen unnskyldning for det jeg har gjort. Jeg er ikke stolt av det som skjedde.» Flere i partiet sier at de støtter Solvik-Olsens beslutning om å gå av, da han har brutt FrPs egne retningslinjer. Altså, retningslinjene her er jo helt klare. På strekninger med bomring så skal FrPs representanter benytte seg av vannskuter, og det gjorde han jo altså ikke. Så er regelverket i Fremskrittspartiet veldig klart. Da skal man trekke seg fra de verva man har. Jeg er veldig lei meg for at dette skjedde sånn som det skjedde nå. Solvik-Olsen benekter imidlertid å ha noen som helst tilknytning til dagens regjering og dens utbygging av bomringer. Ja, vi tar en liten pause her på 5080 Nyhetskanalen. Når vi kommer tilbake så skal vi høre at bønder på Jæren fortviler etter at flere sau har blitt tatt av bomring.